Frisk fisk krever et godt miljø og riktig oppfølging. Havbrukstjenesten er oppdretterens samarbeidspartner og støttespiller. Våre konsulenter utfører profesjonelle tjenester til oppdrettsnæring og havbruk. Inn fiskehelse, havbruksmiljø og tekniske tjenester. For å finne de beste miljøforholdene til fisken, samarbeider havbrukstjenesten tett med kunden i valg av lokalitet til oppdrettsanlegget. Vi drar så til sjøs for å se nærmere på havbunnen, der vår miljøavdeling utfører en strøm- og bølgemåling. En undersøkelse som bidrar til riktig bruk av utstyr og gode miljøforhold. Havbrukstjenesten utfører så en presis undersøkelse med Olex, som er tilkoblet ekkolodd og et nøyaktig GPS som sikrer gode målinger. Kartleggingen vil da gi oss for det første mye mer detaljert oppløsning på bunnforholdene. Det vil også være viktig å vite i forhold til hvordan straumene oppfører seg på havbunnen, så kan vi bruke bunndata til det. En C-undersøkelse sjekker tilstand på dyra som ligger på bunn rundt lokaliteten. Noe som gir oss informasjon om hvor mye oppdrettsanlegget påvirker miljøet. Det er en nøyaktig undersøkelse hvor vi har ulike laboratorier som undersøker kjemiske og biologiske forhold. Dyra fra havbunnen blir artsidentifisert. Sammenstilling gir oss enda bedre kjennskap til miljøstatusen på lokaliteten. Resultatet fra undersøkelsene blir så bearbeidet til en lokalitetsrapport for etablering eller utvidelse av eksisterende anlegg. Fortøyingsanalysen gir oss svar på hvor store krefter anlegget vil utsettes for. Når anlegget er utplassert av kunden, skal det kunne driftes på en god måte. Med anlegget utføres en B-undersøkelse som sjekker bunnen rett under anlegget, for å sikre at fisken lever i tilfredsstillende omgivelser. Vi gjennomfører så en kontroll av anlegget, som skal bidra til å forebygge rømming av fisk ved å sikre forsvarlig teknisk standard. Anlegget er godkjent etter inspeksjon, mottar kunden et anleggssertifikat, som bekrefter at anlegget tilfredsstiller de strenge kravene satt for slik drift. Havbrukstjenesten er Norges ledende fiskehelsetjeneste. Vi jobber for å levere trygg mat og unngå lidelser for fisken. En av våre oppgaver er å påse at vaksinasjon er riktig utført og kontrollere helsestatus på fisken. Før fisken kan transporteres ut fra settefiskanlegget til sjø, skal en fiskehelsekonsulent inspisere brønnbåten som plasserer ut fisken. Prøver blir tatt for å bekrefte at fartøyet er rent og har den riktige dokumentasjonen for jobben. Når alt er i orden, settes fisken ut i merden. Våre fiskehelsekonsulenter er utdannet veterinærer eller fiskehelsebiologer, med god erfaring innen oppdrett og havbruk. Fiskehelsetjenester omfatter blant annet rutinemessige helsekontroller. I løpet av en produksjonssyklus på fisken, ifra den er født som et rognkorn og til den blir slaktet, så kan vi si at gjennomsnitt gjennomføres det over 30 kontroller av fiskehelsepersonell. Havbrukstjenesten undersøker fiskens helsestatus og sender eventuelle funn videre til laboratorium. Fiskehelsearbeidet gjør vi i utgangspunktet for å forebygge og kontrollere sykdom og dårlig fiskevelferd. Havbrukstjenesten er akkreditert innen fiskehelse, miljø og tekniske tjenester. Og vi er Norges første bedrift som er akkreditert for helsekontroll innen oppdrettsnæringen. Her er det viktig for oss å kunne bidra med både kunnskapen og erfaringen vår
til det beste for oppdrettsnæringen og for miljøet for øvrig.